Da fikk vi første skåring. Spiller nummer 5, Øyvind Jakobsen for Lyn. Der ble det mål til Lyn igjen. Endre F. Knudsen skårte Lyns tre. Da ble det mål til Lyn, spiller nummer 9. Spiller nummer 9, Andreas Stenstrøm Nilsen, skåret igjen. Lyn 5. Da er det hat-trick på Andreas Stensrud Nilsen. Lyn leder nå 6-0. Da ble det ny skåring. Andreas Stensrud Nilsen, 4 mål på deg i dag.
skåring. 08, og jeg tror du har fått med mannen, ja. Er det riktig? Ja! Nei? Det var synd det.